Velkommen til denne introduksjonen til Presi. Mitt navn er Monica Johannessen. I denne presentasjonen skal vi se litt på hvordan vi oppretter en Presi-konto, hvordan Presi-presentasjoner virker, og lage en enkel presentasjon. Til slutt skal vi vise frem og dele en presentasjon. Når du skal bruke Presi, trenger du å gå til Presi.com sin nettside og logge inn eller registrere som ny bruker. Når du går videre der, så vil Presi spørre deg om hva slags brukerkonto du vil ha. Da foreslår vi at du skal velge Public. Den er gratis, men det betyr også at alle presentasjonene dine er tilgjengelig å se for andre. Men det kan være en fin måte å starte på. Når du registrerer deg som ny bruker, så kan du også se hvilke muligheter du har med en public konto i forhold til det å betale for en full versjon. Når du starter en ny, lager en ny Presi, så blir du bedt om å velge en mal. Vi anbefaler deg sterkt at du velger en mal, fordi du får mye hjelp i malen, og du kan også få mye inspirasjon til hvordan du skal jobbe med Presi. Når du har fått logget deg inn på Presi Classic, så velger du en ny presentasjon. Som sagt i innledningen vil du få tilbud om å velge en template. Jeg velger denne gangen templaten Examination, fordi den er en fin mal som viser hvordan man kan gå fra helhet til dybde når man skal beskrive et emne. Det dere ser her er hvordan en Presi skjermbilde ser ut. I midten finner dere det lerretet som presentasjonen tegnes på, og det er et stort lerret over hele presentasjonen. På venstre side finner dere lysbilder i den rekkefølgen de kommer til å presenteres hvis du kjører den automatisk. Det interessante med Presi er at disse lysbildene kan du definere hvor de skal hentes fra skjermen, om de er hvor store og små de skal være i forhold til det du ser på. På toppen ser vi en liten meny med noen få valg som vi skal komme tilbake til senere. Og ellers er det da bare å komme i gang med å bruke. Det første jeg vil gjøre er å trykke på titelfeltet, sånn at jeg får skrevet en titel. Og det vi ser her, det er at i det øyeblikket vi bruker denne teksteditoren, så får vi også mulighet for å formatere teksten. Når jeg har gjort dette, så ønsker jeg å gå inn i disse ulike delene av på lerretet mitt, og den enkleste måten å navigere rundt på er gjennom å bruke de forhåndsoppsatte lysbildene. Vi ser at presentasjonen begynner med å vise hele lerretet, og det vi vil se på slutten, at den også har vist hele lerretet på slutten. Men hvis jeg nå går inn i den første delen av lerretet, så får jeg zoomet inn på denne grønne sirkelen, hvor jeg kan skrive noe mer. Da kan jeg gå inn i teksten og spørre hva omfatter profesjonsfaglig digital kompetanse. Jeg kan da gå videre inn på hver av disse sirklene, og den enkleste måten å navigere på er å gå via det definerte lysbildet. Jeg trykker altså på lysbildet på venstre side, og sier, kan skrive hva jeg ønsker å skrive dette feltet. For eksempel også underpunkter her. Og når jeg skal gå til neste delpunkt, så er den enkleste måten er å bevege seg via lysbildene på siden. Og fortsette å skrive inn tekster og klikke fra disse ferdigdefinerte bitene. Når jeg har nå lagt inn noe stoff på hver av disse dellysbildene, eller disse detaljerte lysbildene, så kan jeg gå tilbake og se på hvordan så dette ut på
det som rundt denne grønne sirkelen, og jeg kan gå tilbake til hele lerretet og se hvordan det ser ut. Hvis jeg nå ønsker å fylle ut mer på denne gule delen av denne gule sirkelen, så velger jeg denne sirkelen i oversikten min på lysbildoversikten, trykker på den, da zoomer jeg inn på den gule delen, skriver noe her, og velger kanskje da å zoome videre inn på en av disse sirklene. Denne gangen har jeg lyst til å legge inn et bilde, så da trykker jeg på insert og legger inn et bilde som jeg finner fra noe jeg har lov til å publisere. Plasserer det bildet der jeg vil ha det og lager det så stort som jeg vil ha det. På den neste delen av dette gule området så ønsker jeg kanskje å legge inn et symbol. Da kan jeg gå og velge symboler. Og Prezi tilbyr mange forskjellige forhåndsdefinerte symboler som man kan legge inn i presentasjonen hvis man vil. Bare drar man den inn og øker for eksempel størrelsen på den. Igjen ønsker jeg å se hvordan denne delen av presentasjonen ser ut, så går jeg til den gule delen. Dette ser fint ut, og hvis jeg ønsker å se helheten, så går jeg opp på toppen og ser på alt. Nå er det slik at jeg tenker at jeg ikke vil bruke denne grå delen og de underpunktene der. Så det jeg da gjør, det er at jeg kan enkelt foreløpig er litt usikker på om jeg skal bruke dem, så jeg tar disse delene og legger dem utenfor den siste presentasjonen. Da er de for så vidt ikke borte, men de ligger ikke innenfor det som jeg kjører. Jeg kan ta den fram igjen senere hvis jeg har lyst til å bruke dette. Nå har vi altså en presentasjon som har en start. Man går gjennom disse grønne lysbildene, så går man over til disse gule lysbildene. Men jeg kunne godt tenke meg å også gjøre noe med dette blå sirkelen, og legge inn noe nytt i denne blå sirkelen. Det jeg gjør da, er at jeg markerer dette feltet, og så tar jeg høyre mustas på den, og så sier jeg at jeg vil gjerne legge denne enheten her til i min sti. Edit to path. Den legger seg da i første omgang bakerst, men det er ikke der jeg vil ha den, så jeg drar den opp foran min siste presentasjon. Nå kan jeg klikke på den i lysbildoversikten, og her har jeg fått da zoomet inn denne blå sirkelen, og her kunne jeg tenke meg å legge noe nytt. Da trykker jeg på plussymbolet, og får lagt inn noen nye lysbilder innenfor dette lysbildet. Og vi ser jo det at det legger seg etter det vi definerte i stad. Vi kan trykke pluss igjen til, og jeg kan ta og legge en lysbilde til på denne blå sirkelen. Og det viser seg da også i menyen som at de ligger i den blå sirkelen. Hvis jeg nå går tilbake til helheten, så ser vi at vi har fått en presentasjon bestående av tre elementer som er aktive. Og den letteste måten å se dette på er å kjøre presentasjonen. Da trykker man på present, og ved å bruke side opp og side ned, så kan man bevege seg rundt i den automatiske rekkefølgen til presentasjonen. Og den går da slik som rekkefølgen på lysbildene er i venstremenyen. Når man er ferdig med denne, så kan man bare trykke på Escape-knappen, og da er man tilbake til editerings- eller redigeringsmodus. Det fine med Prezi er at du også kan starte kjøringen, og så kan du velge selv hvor du vil gå. Du kan altså ved å trykke innenfor og utenfor ulike felt, kan du bestemme hva det er du vil fokusere på. Så da kan du altså bestemme rekkefølgen selv. Escape-knappen får deg ut. Det siste jeg vil si noe om er hvordan du kan dele en Prezi. Og der har man altså
muligheten for å dele presien ved å dele URL-adressen til presentasjonen. Det den vanligste måten å gjøre det på. Men man kan også laste ned en PDF-fil om man ønsker å ha en type dokumentasjon som man legger ut på nettside eller deler ut på papir. Dette de mest vanlige funksjonene i Prezi, og for å avslutte og påse at den blir lagret, så trykker man på Exit. Og da genererer Prezi denne ferdige presentasjonen. Og du vil se at den ligger som en del av dine presentasjoner når du går på oversikten over dine presentasjoner. Nemlig denne, hva PFDK?